Velg alltid forfriterte produkter. De avgir mindre vann, har mindre svinn og absorberer lite olje. Produktene kan friteres direkte fra frossen tilstand. Unngå å få overflødig panering i oljen ved å riste produktene lett først. Tilpass tiden etter produktet du skal fritere. Rist kurven etter ca. halvgått tid for å få jevn farge på produktet. Ren olje og riktig temperatur er viktig. Jevnt for ca. 170 grader er optimal temperatur for fritering. Ikke fyll kurven for mye. Husk at jo mer man fyller i kurven, jo kaldere vil temperaturen på oljen bli. Friteringstiden øker, og produkten tar til seg mer fett. Pomfri er ferdig når de er gyllenbrune, sprø på utsiden, varme og litt melende inni. Sjømat er klar ved kjernetemperatur på ca. 70 grader. Lett risting av kurven fjerner overflødig olje. Produktet blir best hvis det serveres umiddelbart. Aldri gjør salt eller krydder over frityren. Salt og krydder virker nedbrytende på oljen, og den blir fortere ødelagt. Unngå å henge kurven med pomfri lenge over frityren. Vi anbefaler fritering av våre produkter i Findus sine rapsbaserte oljer. Det gir best resultat.